Dette er Jakt- og fiskepodden, en podcast fra Statskog. Hjertelig velkommen til Meninga med livet, kjære lytter. Du hører noe velklingende trøndersk fra Trond Gunnar Slingstad. Til vanlig så er jeg en vanlig mann, kommunikasjonssjef i Statskog. Men her så er jeg rett og slett poddsjef og trønderrockens forsvarer. Jeg har særdeles begrenset kunnskap innen jakt og fiske, men det gjelder overhovedet ikke mine fantastiske medspillere I podcasten. Aller først så skal jeg introdusere mann som har et spesielt kjærlighetsforhold til livets frukter. Enten det vin fra alle verdenshjørner, gastronomiske utskjelser ved kjøkkenbenken, eller ikke minst oppleve seg I norsk natur. Helst, kanskje, med stang og våpen. Vi snakker om livskunstneren, gitaristen, fluefiskeren, skogsfugljegeren og den gamle radisen og radiostemmen fra Asker, informasjonssjef I Norges jegerfisk og kunstnersjel, Espen Farstad. Hjertelig velkommen. Tusen takk. Så har vi sliteren fra innlandet. Jegerkongen fra Solør med 7 fulle frysere, en gårdsplass full av dieselbiler med pigdekk. Han har gravmaskin og egen lastbærer. Han bringer stadig vekk med seg døde dyr ut av skogen, som videreforedles I hans eget private og hypermoderne slakteri. Han et oppkomme av teoretisk og praktisk jaktkunnskap. Hjertelig velkommen, the one and only fagsjef for jakt og fiske I Statskog, rypedoktor Jo Inge Bresjeberge! Hallo, ja. Vi skulle ha det. Ja. Jeg hørte det. Ja. Vi glad I det her, ja. Vi veiver med lighter her nå. Har du hørt? I dag skal vi ha en episode med lytterspørsmål. Ja, det blir bra. Hva synes dere om det, Karir? Ja, det det beste. Det det, ja. Ja, det kjempemoro. Jeg synes det. Men jeg har lagt inn noen litt uforutsigbart, men det moro. Vanskelig nå, Jo Inge, der ja. Du blir utfordret litt på teoretisk kunnskap, sånn internasjonal forskning på en del områder. Ja, ja. Du klar for det? Kjør på. Ja, jeg bare tuller med deg. Kan ikke bli urolig, du, Jo Inge. Ok, da. Vi har, ja, jeg synes alltid det veldig spennende å komme frem med, det veldig artig å se på hva lytterne lurer på, og hvilke spørsmål de ønsker å stille. Ja. Og så kan jeg jo si, selv etter denne innledningen, så kan jeg si at jeg lar meg imponere av dere. Det bredden I kunnskapen, som både da, teoretisk og praktisk, som kommer frem, imponerende. Men nok om det. Nå håper jeg at dere kommer litt ned på jorda igjen. Nei, ikke, her ikke krevende. Vi har fått en e-post, for det går an å kontakte oss på Messenger og Facebook og e-post og det meste. Det ingen som sender brev lenger. Det slutt på det. Nei, det var en som spurte om postadressen, men har aldri kommet noen brev. Nå jeg veldig sjeldent innen denne brevhylla mi. Ja. Har du brevhylle, Espen? Fortsatt. Ja, vi bruker postadress Dante, ja. E-post fra Oskar Borg. Hei, jaktguruer. Jeg har et lite spørsmål til dere, men før jeg kommer så langt, må dere få innledningen. Jeg har nettopp flyttet med familien til Rokke-Norges rike, Det da sirkumferensen rundt Namsos, han snakker om. Jakt- og fiskeparadiset Malm, som nå ligger dessverre da I Steinkjær kommune, men Steinkjær bra det også. Det var mine. Nå føler jeg at jeg blander inn ja, det ble viktig, min fortolkning. Okay. Han har flyttet I nærheten av Namsos da. Ja. Ja, vi tar den korte varianten. Også kalt Malm. Tidligere, nei, I forbindelse med dette, Og søken etter å stifte bekjentskap rast, så henvendte jeg meg til Malm, jeger og fisk, hvor jeg endte opp med å bli ungdomskontakten I styret. En veldig spennende jobb I mine øyne. Malm, jeger og fisk har slitt litt med generasjonsskiftet, så nå skal vi bygge opp stein for stein og komme sterkere tilbake enn noen gang. Så til spørsmålet. Hva, eller hvor, ville dere startet for å engasjere ungdommen mest mulig? Og hvilken aldersgruppe ville dere fokusert på? Ja, jeg tror jeg rett og slett, her ja, et selvfølgelig litt stort spørsmål, men veldig spennende. Og selvfølgelig, ja. Espen, som infosjef I Norges jegerfisk, så synes jeg ganske naturlig at du får den I fanget. Ja, nei, dette var veldig, veldig hyggelig. Altså, han flytter inn et sted og melder seg som frivillig og får ansvar for ungdomsarbeidet I jeger- og fiskforeningen. Dette bra, vet du. Ja. Dette, det har vi trua på. Ja, dette varmer et organisasjonshjerte, og det godt å høre.
at folk tar litt ansvar på den måten, og jeg tror han kommer til å få det veldig gøy. Nei, og i tillegg til at jeg jobber i Jeger og Fisk, så har jeg jo en bakgrunn som ungdomsarbeider også. Jeg jobbet i Asker kommune i mange år med så jeg føler liksom at dette litt gøy. Har jeg hadde jo liksom ansvar for oppfølgingen av ungdomsarbeidet i Jeger og Fisk i mange år, og vet jo at dette kan være både givende og spennende, men også vanskelig og frustrerende. Det er det, vet du. Ja. Du må i hvert fall, altså det aller første at du må gå inn, og så må du ta ungdom på alvor. Det er liksom første regel. Altså du må ikke, du skal ikke liksom invitere dem inn på noe voksenaktivitet. Du må la dem på en måte få litt spillerom i egen forening. Til, samtidig så skal de jo veiledes og ledes og alt dette, men det så det må han gjøre. Hvor han skal begynne? Ja, mitt råd er på skytebanen. Skytebanen er kjempebra sted å starte hvis du skal begynne med ungdomsarbeid i en forening, men kanskje ikke invitere dem inn i den formen som skytebanen har fra før av. Kanskje du skal utvide spektret litt. Kanskje du ved siden av Lerdubanen skal ha en bueskyttearena. Kanskje du skal leke litt med skytinga, ikke sant? Skal ikke gå på bekostning av sikkerhet eller noe sånt, misforstå meg rett, men ikke ha en sånn der veldig konkurranse-minded, perfeksjonistisk tilnærming, men la dem få prøve seg ut. Luftgevær, 22-kaliber, hagler, kanskje ulike haglekaliber, prøve ulike, altså få prøve seg fram rett og slett. Skyt på blekkbokser, det er bare uformelt. Litt, ja. Ikke et program, for eksempel, ikke et trepp-program, bare sette dem på en standplass, så skal de ta 5 og 5 må gå rundt og må felge ting. I gamle dager så hadde vi jo noe morsomt som het jaktsti. Det er ikke så mye brukling, men det var sånn at det plutselig kommer opp, det er 25. august, er du klar? Og så kommer det plutselig en grevling på 40 meter. Ja. Og så står det der med hagle. Du skal vurdere 25, kan jeg skyte grevling nå på den tida året? 40 meter, er det 40 meter? Er det for langt hold? Altså, du får prøvd deg litt på sånne ting som jo egentlig er helt jaktrealistiske. Hold på med litt sånne ting, ha det gøy. Jaktsimulator? Det finnes flere steder rundt omkring i landet, og det er selvfølgelig et kjempegodt alternativ også til å være på skytebanen, fordi at skytebanen kan være langt å komme dit, altså ungdom kan ha et transportproblem. Det er et kostnadsspørsmål, og en del sånne ting som gjør at en jaktsimulator kan være et bra supplement, men det erstatter ikke smellen i en blikkboks, Det kan være en bra start, da. Ja. Sammenlignende, for jeg har hatt med ungene mine og prøvd det også, og det er slik det kan gjøre på vinteren, for eksempel, hvis det er litt mært og kaldt og snø og det ene med det, så kan du tross alt få prøvd, da. Ja. Og det blir de ganske gode på kjapt, ikke sant? Det er jo litt som å spille dataspill nærmest, altså de har jo en del av dere teknikker inne allerede. Også et supplement, ja. Det er jo trolig å starte på skutebane, som du sier, og ikke med et program, for det merker jeg jo, jeg driver med DFS-skuting. Ja. Og hvis du liksom skal ha ungdommer inn der, og så skal de legge seg ned, og så er det liksom med tid, og du skal skute gjennom et program, så blir det veldig liksom maskinelt. Og så får du mindre tid til å hjelpe dem, for eksempel, eller å prate heffer, har skjedd det her, og alt det der, da. Så jeg vil helt, vil anbefale å ta dem ut til settingen, og så kjøre et eget opplegg for dem. Og ikke minst det du sa, her finner jeg ikke sperre ungdommen, da. Her de vil, altså en ting å finne en rett aldersgruppe, det har ikke jeg så mye formening om da, men når du først har funnet den gruppa du skal ha, så jeg engasjerer dem og involverer dem, her har de lyst til å prøve, og så ha et sett med forslag da, ikke sant, og så teste det ut på dem, så vil du veldig fort finne ut her som fungerer eller ikke, og ikke for høy terskel liksom, altså, eller ikke gape over for mye med en gang. Og så vet ikke, jeg kan ikke noe om malm, jeger og fisk, det vet jeg ikke noe om, men jeg vet noe om at veldig mange jeger- og fiskforeninger faktisk har litt penger på bok til ulike tiltak, lag et lite opplegg og få til noe, og så spandere litt da, planlegge en tur. Pizzakveld med jakt- og fiskelandet TV-en for eksempel. Det kan du gjerne ha, men kanskje også noe strekke seg etter, kanskje man skal planlegge en tur for å jakte kortnebbgås eller duer eller reise på tur eller gjøre et eller annet, altså ha noe å glede seg til, ikke sant, og så får man litt tilskudd fra foreningen og alt det, altså mulighetene er så mange hvis du bare vil ungdomsarbeid i en jeger- og fiskeforening, da er det mange muligheter også. Ja. Og jeg tror meg, jeg har vært involvert en del forskjellige jeger- og fisk rundt omkring, og det er jo ungdomsteltak, alltid positivt, og i den grad det er noen penger i systemet, så er det mulig å få til på ungdomsteltak, det tar jeg nesten å garantere for. Ja. For det engasjerer. Ja, nei, det er bare å kjøre på det. Ja, kom igjen. Arrangere interjakter for eksempel.
Eller ta den med på fiske da. Det var jo en enkel start. Ja, men det var et jaktspørsmål, var det ikke det? Det var et jaktspørsmål. Ja, ja, ja. Han avsluttet med han kanskje jeger selv da. Ja, jeg har selv hatt alle mine ferier her oppe og elsker omgivelsene fra fjorden og sjøfiske til snøfjell og rypejakt. Ja, ja, men da det bare å breie ut. Så klart at vi snakker om et område som har enorme muligheter I alle retninger. Ja, bare ikke musikalsk. Mm. Jo, det ikke så langt unna Namsos faktisk. Nei, men det supert. Oskar, jeg håper du fikk noen gode råd fra mine karer I studio. Vi skal da sende du oss selvfølgelig navn, nummer, adresse og sånt, så får du en jakt- og fiskebåten t-skjorte. Og det I seg selv vil nok sannsynligvis bidra til økt rekruttering I Malm. Ja. Kan jeg komme med en liten advarsel? Ja. Altså, han kommer jo inn I et trøndermiljø. Ja. Altså, det ikke nok med at han skal leve med et trøndermiljø der oppe, men han jo ikke derfra heller, sånn at han må være klar over at man kan slite litt på trønder. Jeg har jo laget en liten limerik rundt dette. Det tenker jeg. Det ikke en uke med liseslips og mokasiner og skinnvest. Det kan fort ende som dette. En musikkskade av trønderjeger fra Austli satt på post mens elgen suste rett forbi. Han ble sint og han bannet. Han var nemlig opptatt med noe annet. Han satt og hørte på sangen om rumpa mi. Ja da. Ja, så du har begynt å gått igjennom diskografien til DDE du og nå Espen, her vi på gli nå. Ja, akkurat. Nå skal vi over til et spørsmål fra en som sannsynligvis heter Silje Holen, men det da en sånn Instagram at Silje Holen. Ja. Igjen, vi jo der, vet du. Vi på Facebook og Instagram, så du kan sende meldinger overalt. Vet du at det finnes en sånn verden, Jo Inge? Nei. Men hun starter også, som vanlig, meget perfekt. Takk for en fantastisk podcast. Ukens høydepunkt, utropstegn. Veldig bra. Har Espen Farstad spesielt noen tips til sjøfiske med barn? Jeg selv en innlandskrabbe som har fisket mye fjellvann og elver, men har forflyttet meg til, det går faktisk an da, men jeg overrasket over det hun skriver nå, jeg har forflyttet meg til Asker. Jeg prøver å plage deg nå, Espen. Asker en veldig fin plass, og kunne tenkt meg å utnytte fiskemulighetene I sjøen med ungene. Mm. Det legger for så vidt også noen føringer, for da du plutselig inne I Oslofjorden. Ja. Men ja. Ja, vær så god Espen. Ja, nei, flott. Ja, du kan dra til sjøen med barn. Det går veldig fint an. Vi har jo snakket litt om dette med å ta barn på fisketur før, og nå vet jeg ikke hvor gamle disse barna det styrer jo også litt da. Det liksom en 4-åring eller det en 12-åring? Men vi har mange lyttere, så dra litt forskjellig. Ja, okay. Gjør krabbefisk eller sjøret. Ja, ja altså la oss strekke da. Sjøen har jo liksom kvaliteter som du ikke finner andre steder, og det jo type krabbefiske. Og jeg mener jo at alle barn på 4 år har rett til en del timer liggende på magen på en tjærebredd brygge hver sommer, og kikke ned I vannet. For det en menneskerett. Det tror jeg. Og dette det på en måte starten for veldig, veldig mange. Det å så ligge og la seg fascinere av en helt annen verden. Det det, og vi har snakket om det at noen så gjerne at de drar dette ut og driver med sånn vindusfiske, vet du, du går med et vindu foran deg inne på grunna og prøver å kikke etter fisk, det egentlig bare en videreføring av den der kikken ned I vannet. Det krabbefiske for voksne. Ja, det krabbefiske for voksne. Nei, men det var et tidsspørsmål, men det, så der kan man begynne med barn. Og det å dra ned på, siden du på Asker, da, så det bare å dra ned på en hvilken som helst badestrand, kan dra på Valstranden bad liksom, og legge seg på brygga der og kikke ned I vannet, med litt blåskjell på et agn, eller knust snegle, eller hva det Og du finner krabber og alt det. Det jo det enkleste barnefiske. Veldig spesifikt. Finner du blåskjell der? På høtta våres på Sørlandet, så har blåskjellene forsvunnet. Da. Ja, det blitt dårlig med blåskjell I Oslofjorden. Vi kan si litt om Oslofjorden etterpå, men det blitt dårlig, men du klarer nok å finne ett blåskjell, men finner du ikke det, så får du ta et annet type skjell, da, et sandskjell eller et hjerteskjell, eller hva det Reker går det? Det går kjempefint. Så alt går det. Mm. Det skal du nok klare å få til. Men så fiske med barnet. Jeg synes jo sjøen rik, og sjøen har jo masse som ferskvann ikke har, nemlig en artsrikdom som du den egentlig nesten ubegrenset, ja. Og det å fiske med agn I sjøen, så det å ta med ungene ut og fiske med agnfiske, altså da rådet små kroker,
mye mindre enn du tror. Altså, tenk deg en fluefisker som fisker svære ørreter på en krok som ikke er større enn lillefingernæren din. Altså, en liten krok, et søkke, som godt kan være en mutter fra garasjen, det spiller ingen som helst rolle, det skal bare komme ned på bånd. Agne med reke, eller en sillebit, eller en makrellbit, noe som lukter litt. Hive dette ut, sette stanga opp på en sånn der y-kvist, vet du, som du kjører ned i sånn at stanga peker oppover, ja. Og så bare sveive inn snøret så det i en sånn fin bue utover vannet, så vil du med en gang se om det kommer på fisk, for da begynner snøret å nappe. Du kan til og med feste en liten garnbit eller sjokoladepapir på sena hvis du ønsker det, så har du en unnskyldning for å spise en quick lunch av mange også. Og så, da vil du se om dette napper utover når fisken går på. Og du vet ikke hva du får. Dette er jo litt sånn gøy, ikke sant? Du kan få flundrer, typisk vil du få. Hvitting, du kan få knurr. Fløy, fisker kan få rare ting, ikke sant? Dette er veldig gøy. Og det fine med dette og barn er at dette fisker jo selv om ungene gjør noe annet. Om de bygger sandslott samtidig som de er på stranda, så fisker jo stanga likevel agne fisker. Så det vil jeg anbefale. Når det er sagt, så er Oslofjorden et litt trist kapittel om dagen. Her er det store rett og slett litt dårlig til. Vi har nok forvaltet den fjorden veldig dårlig, og torsken for eksempel, da, som alltid har vært den viktigste fisken i Oslofjorden, den er helt fredet. Så den får du ikke lov til å fiske. Men det er lov å fiske flyndrer og alt mulig sånt. Du kan også fiske med dupp og agn, og da kan du fort vekk risikere å få en sjørett, for eksempel. Men kan du da fort vekk risikere å få en torsk også? Nei, du kan jo godt få en torsk, men da må du bare sette den tilbake. Ja. Så hvis du får en torsk, så setter du den pent tilbake. Hvis du får en all annen fisk du får når du har med deg barn på tur, skal tas opp og spises. Ja. Det er liksom det er en liten regel. Jeg husker du sa det. Ja. Så, nei, det er mange muligheter. Så, men badestrendene utenom badesesongen, det er veldig godt tips i Oslofjord. Ja. Ja. Ja, for det er jo press på arealet her. Det skal, ja, det er sandbunnen som gjør det spesielt bra. Ja, det er sandbunnen og sånn, og det er lett å fiske der, Magne, uten å sette seg for hardt fast. Og ikke minst å slippe telle, og parkere og slippe telle. Det er jo en del praktiske ting du skal ha med unger. Da. Og det er ikke helt lett på den siden nødvendigvis rundt Oslofjorden å finne noen stand der du kan parkere og gå uten unga din uten at noen hisser seg opp over det, altså. Ja. Jeg vet at det er noen som har skrevet en bok om det akkurat i Asker. Åh, er det sant? Ja, god bok er det. Den heter Mitt Asker. Den ble skrevet etter inspirasjonen av Karen Blixen Mitt Afrika. Ja. Så ble det Mitt Asker. Ikke mindre. Sånn var det. Ja. Så der står det noe om hvor du kan parkere bilen og sånn akkurat der. Men nå er jo vi en nasjonal podcast. Om ikke internasjonal, det er jeg litt usikker på faktisk. Jo, vi er internasjonal. Ja, det er sannsynligvis nordmenn i utlandet som hører på, da, men uansett, nå er trønder så veldig interessant. Vi har en lang kystlinje. Det finnes et hav av muligheter, om jeg kan bruke et sånt uttrykk. Så her er det bare å ut med ungene og fiske, og nå har vi nevnt agnfiske, og hvis ungene er litt større, og de skal ikke være så veldig mye større, 8-9 år, så skal de i hvert fall kunne håndtere en fiskestang ganske så bra, så er jo for eksempel makrellfiske langs kysten, det er jo der nesten alltid, ikke sant? Så nei, bare ut. Men når? Både på døgnet og måned? Nei, døgnet. Altså, sjøfiske kan du jo drive hele døgnet, men det er klart, det er jo alltid litt sånn, ofte så skjer det jo litt i skumringen og sånn, men her kan du fiske hele dagen. Jeg hadde ikke lagt så stor vekt på det. Nei. Når? Ja, hele året. Så lenge det ikke ligger is og det er for kaldt og fælt og ufyselig å være der, så er det jo muligheter for å fiske. Makrellen er jo en litt sånn sommerfisk som kommer inn til kysten og sånn, men flyndrer og sånne andre rare bunnfisker som du finner der ute, de er jo der hele tiden. Kan du si han innlandets jegerkonge? Nei, jeg støtter alt det Espen har sagt. Ja, du... det er jo mye av samme prinsippene. Samme prinsippet, og det vil jo være på innlandsfiske også, ikke sant? Og så er det jo å tenne der gnisten, og da tenker jeg det med naturlig agn, å få fisk, ikke sant? For det er ganske viktig, få fisk, og ikke minst da, som du ser, å tilberede fisken. Og i sjøen da, havet, så er det jo mange flere arter, bare det å finne ut her det du har fått, hvis du ikke er noe vant med fisket der, ikke sant? Og her du skal gjøre med det der, ikke sant? Det er jo veldig mye rundt det. Og så er jeg opptatt av litt rigg og drift da. Har du med deg unger, så skal det helst flyte litt da. Du skal ikke bruke tid på å finne parkering og hen vi kan stå og hen vi kan være. Jeg må jo nevne det, siden du er litt opptatt av det der med tilgjengeligheten og sånn, det skjønner jeg. Du kommer fra innlandet og er jo ikke kjent der og vet jo ikke helt hvor du skal kjøre og parkere bilen og fiske. Da har jo selvfølgelig vi på njff.no, altså på hjemmesidene våre, komplette oversikter fylkesvis med anbefalte fiskeplasser for sånne, unnskyld uttrykket, bønder som deg. Ja, ikke sant? Det finnes ingen bedre ambassadør på Norges jeg
det kan jeg skrive under på. Vi har noe det, det helt sant. Så det her var ikke et betalt oppspill, faktisk. Men folkens, vi skal over på en valgets kval, selvfølgelig. Dere klar for det? Ja, vi. Og kjære lytter, når du får spørsmålet lest opp, da trenger vi informasjon om navn, adresse og faktisk telefonnummer. Da kommer det en t-skjorte som ikke kan kjøpes for penger. Over til valgets kval. Den som skal svare først er Espen. Ja. Ja. Og her, som sagt, her er det som tidligere sagt da, så er det lov til å bruke litt tid, det er lov til å argumentere her. Forandrer seg hele tiden, så regler Espen. Ja, men for å gjøre dere litt utrygg. Ja, ok. Ja. En ukes kvetefiske med jegertvillingene, eller en ukes sjørettfiske med Sofie Lise. Nei, det er helt opplagt jegertvillingene. Det kunne jeg godt tenkt meg en ukes kvetefisk med jegertvillingene. Det tror jeg er moro. Ja, ja. Og du tror ikke... Ja, nei, jeg skal ikke... Vær så god, Nasti. Kveite. Takk for din... Vi måtte ikke ut greia. Nei. Jeg holder på det nivået. Kveite fra Jo Inge. Ja. Nei, men da ble det kveite. Det er jo nesten en invitasjon. Hvis jegertvillingene skulle høre på det her, så håper jeg de fikk med seg svaret. Nummer to. Fryse på beina hver eneste natt, eller alltid være våt på beina når du på jakt? Nei, fryse på beina på natta, ikke, det kan jeg gjerne gjøre. Altså, jeg ligger med beina utenfor dyna. Jeg er jo en sånn varmblodig type, som du vet. Ja. Men å være våt på beina på jakt, det hater jeg virkelig. Så men du pleier å være det. Eller du er ofte det, for skoen går sånn. Blir ofte det, ja. Jeg som ikke går med gummistøvler. Ja. Ikke sant? Men ja. Mr. Muckboot, du liker vel ikke så godt å gå med... Komme bløte fota på jakt. Nei, jeg ikke det. Men, og jeg veldig varmblodig, men vi har ervelig dårlig blodsirkulasjon i fingrer og tær, så jeg liker ikke å frise heller. Så at, da tror jeg heller kunne gått bløt. Jeg ser jo her natt da. Skulle frise hver natt? Nei, da får jeg heller være litt bløt. Ja. Du overlever det. Det går fint. Jeg merket meg for så vidt. Jeg skal ikke gå inn på det, men jeg merket jo at han Espen, han sa at han kunne godt ligge med fotene ut, fordi at han fryser ikke. Men da aksepterer han ikke premissene i valget. Nei, la du merke det? Ja, det er heller ikke. Men det er også en klassiker at han ikke pleier å gjøre det. Vi går videre. Kjør litt eget løp, han. Fordi at vi er over på treeren. Alltid gå i møkkboots på jobb. Eller alltid ha hull i skoene på jakt. Den så du ikke kom. Er ikke dette en repetisjon Nei. Av foregående? Nei, alltid gå i møkkboots på jobb. Ja. Du, det var frysing og sånn sted. Ja. Jeg har tenkt mye, jeg har jobbet mye med ja, okay, men da svarer jeg at jeg heller vil ha høl i skua på jakt, for jeg liker jeg er også som sagt varmblodig, jeg orker ikke å ha det varmt på beina må jeg si det til flere men den han på, som sett på hjemmekontor på gården da ja, nei, det spiller ingen, da kan jeg gå til møkkboots han har jo møkkboots ja, jeg har jo det da gjør det snut, det er jævlig praktisk å ha på seg møkkboots ja, nei, det er helt uproblematisk har du lyst på en litt annerledes fjerde valg? Ja. Du skal kjøpe brukt bil. Hvem kjøper du av? Rekefisker Kjell Inge Røkke eller hotellkonge Petter Stordalen? Helt opplagt Kjell Inge Røkke. Ja, ingen tvil om det. Fordi... Må jeg si det? Altså, det blir jeg er litt usikker. Ja. Litt usikker. Jeg trenger det bare. Vi lar det være med det. Ja, vi lar det. Jeg mistenker det. Vi er fra Molde, vet du. Den er pent behandlet. Jeg skal ha den mest mulig ferd, vent. Når det er bare trakk pusten, så skjønner jeg at nei. Vi nevner i fleng. Ja. Vi skal ta inn noe som har kommet på elektronisk post fra Fredrik Berntsen. Det kom inn for litt siden, så det var snakk om en rypejakt i Lierne. Pappa, som litt over gjennomsnittet bekymret, leste seg opp på at dette var et bjørneområde, og ble umiddelbart bekymret for spesielt sin irsksetter. Hvor sannsynlig er det å møte på bjørn i disse områdene, og er det noen hensikt å ha med sløggs? Og så håper jeg på t-skjorte, prikk. Og det, Fredrik Berntsen, det er ikke bare lenger et håp, det er en realitet. Når du sender adresse og telefonnummer, så får du faktisk den t-skjorta. Over til spørsmålet. Hvor er det sannsynlig å møte på bjørn når du er på fuglejakt i Lierne? Det er et kjerneområde for bjørn i Norge. Ja, og det er liksom, du skal få svare, Jo Inge, for dette er jo din verden. Jeg må bare si at på svensk side av grensen, på denne høyden, så har du altså verdens tetteste bestand av brunbjørn i Sverige.
Ja. Her det faktisk verdens tetteste bestand, og den betydelig. Og hvis du ser på Norges kartet, så jo lierne, det jo en liten borte som stikker inn i dette området. Ja. Her har de nok kjempet godt mot svenskene i sin tid, for her har vi areal godt inn i Sverige på en måte. Yes. Mm. Så geografisk så det helt naturlig at det en tett bjørnebestand her. Men til spørsmålet, du kan få svare på det. Men Espen, før du sier ordet videre, du har du møtt bjørn, eller? Nei, jeg har ikke møtt bjørn, men jeg føler at jeg nesten har gjort det mange ganger. Ja, jeg synes du husker en sånn historie. Ja, det fra Vilhelmina, som litt lenger nord da, enn Lierne, men ikke så veldig langt. Ikke så veldig langt nord. Samme på en måte problematikken. Og der jakter vi jo, jeg jakter jo støkk da, og går inn i der, og jeg møter stadig på spor etter bjørn. Enten det møkk, eller det liksom noen kadavergeier og noen ting og sånn, og det... Jeg må innrømme at hjertet banker litt fortere hvis jeg dumper på noe som jeg liksom kjenner at nå har det vært bjørn akkurat her. Ja. Men som de sier de lokale der oppe, jeg har jo aldri sett bjørn, sier jeg nei, men den har nok sett deg, sier de. Ja. Og det riktig, ikke sant? Så de jo rundt oss. Ja. Den jo ikke farlig for mennesker i utgangspunktet. En bjørn jo ikke farlig. Og og det å ha en engelsk setter med seg, eller hva det er, en eller annen setter som du har med der, det tror jeg heller ikke spiller noen rolle i denne sammenheng. Jeg har ikke sløgs i lomma, for å si det sånn. Nei, for det blir jo faktisk et eget lite spørsmål oppi det. Nei. Men du, jo Inge, du har jo faktisk møtt på bjørn. Ja, jeg har det. Og i det området her også. Og det jo mer unntak enn regelen, da. Og det blir sett bjørn på fuglejakt, det jo ikke helt uvanlig. Altså, for det med jo der. Men det jo, de lever litt hemmelighetsfullt liv, da. Men det er ikke hverdags å møte på en bjørn. Nei. Og i hvert fall ikke på jakt slik, for det som sier, den har jo sett eller hørt det, har jo fullstendig kontroll. Det jo ganske, de ganske finslepe, altså jeg har skikkelig sansen for dem. Og som sier, kommer litt inn på finskogen, vil de heller ha 1000 bjørn enn en ulv. Ja. Så at bjørnen jo, så den ligger i hi om vinteren her, på en måte, jeg jo ikke noe ugang da, ikke sant, og jo, du ser noe ikke, den bare det liksom, og tar forholdsvis pent for seg en elgflokk liksom, så det, bjørnen, jeg har veldig sansen for bjørnen, og jeg har møtt på dem, og det med hund, og hund, det varierer litt da, her grad hundene interessert i bjørnen. Okay. Da skal du ha, som regel ha hunder med jaktløst langt utover det normale, for de interessert i bjørn. Altså den lufta til en bjørn, de fleste hunder vil være redd. Ja, det historien som jeg har hørt, at du merker veldig godt på hund når de får ferdene av bjørn. Ja, kan bli skeptiske og redde da. Ja. Og en fuglehund i utgangspunktet jo ikke interessert i bjørn i seg selv, og den vil mest sannsynlig bli redd hvis den møter på en bjørn da. Ja. Altså, mest sannsynlig, fuglen min den siste gangen jeg møtte på bjørn, den virket ikke som den var ikke klar over bjørn da, altså vi hadde god vind, så vi var ikke liksom i vind til bjørn, så den reagerte ikke på bjørn i det hele tatt, jeg bare så den, han gikk og åt en blobber da, og var ikke interessert i oss i det hele tatt. Skal ikke være redd for det, skal ikke overdrive det i det hele tatt. Bjørn er det, den er ikke interessert i oss i det hele tatt, den tenker ikke på oss som mat, vi kan komme på han på et kadaver, for eksempel, ikke, at han kan gjøre et skinnangrep, ikke, men den er jo ikke, den er jo helt ufarlig. Og da, i den graden å ha med seg sløggs, da, for å ta det også. Ja. Hvis du skal begynne å skute på han, da er du kommet over en terskel, da begynner det å bli farlig. Hvis du begynner å skute på han, og du skuter et dårlig skudd, da er den jo direkte livsfarlig. Ja. For da vil den jo, kan den da, faktisk angripe deg da. De få tilfellene har gått gærlig, så har jo bjørnene vært skaskutt i først. Så jeg vil ikke anbefale det. Da er det heller skremmeskudd da. Når jeg var i Jämtland og jakte, så har det faktisk skjedd at jeg har hatt med meg sløggs i beltet, og opplevde at når patronbeltet blir tomt, så har jeg skutt i sløggs etter skogsugel for eksempel. Ikke å anbefale. Så jeg tenker at, og jeg hagler da, på nært nukøll, i den grad du skær måtte skutte på en bjørn, hvis du føler deg direkte tru at den kommer på nærme nukøll, så dreper jo en bjørn da, hvis du holder nærme nuk. Men har du først begynt å skutte på den, da kan du ikke nøle, da må du jo fortsette. Ja. Altså, så rådet er så langt som overhovedet mulig, unngå å skyte på bjørn hvis du ikke er på bjørnjakt. Ja. Liksom. Ja. Helt enig. Ja. Men er det sånn, jeg så jo på Monsen da han var, jeg tror han gikk på tvers av Canada kanskje, da snakket han jo engelsk til bjørn. Ja. Tror du det er en fordel om han snakker trøndersk til bjørn oppe i bjørn? Nei, det, ja, eller svensk da, for det jo den svenske stammen. Ja, kanskje. Ja, akta er nu! Stanna! Men er det en ulven tar jo ganske mye jakt nå, ja. Gjør bjørn det?
tar bjørn og selger jakthund. Nei. Men de kan skade dem. Altså i den grad du jakter bjørn, så kan de jo skade dem hvis de er nærme nok og hisse nok av det. Men som sagt, du skal ha hunder med jaktløst som regel da. Langt, langt utover det som vi finner en normal jakthund som først har tæl nok til å gå på en bjørn. Og de kan jo være heite nok, så at det er grunner til at bjørn klapser at dem da, for eksempel. Men, ja. Så til denne pappaen, bekymrede pappaen, så vil jeg si at de ikke bekymrer seg for dette. Nei, nei. Se det her som en berikelse, i den grad du skulle få sett den bjørn, det er jo det er en opplevelse i seg selv. Mm-hmm. Å ta et bilde til den og sett den. Mm. Du, jeg må spørre litt mer om bjørn, for at jeg vet jo av sånn GPS-målinger, sånn, så kan bjørn ligge under sånne grane, sånne skjørtegrane, og så ligger den på en måte og trøkker nesten som en rype da. Mm. Og så kan du gå ganske nært, men den med trøkker, så den har jo full kontroll på deg. Men hvis du har med hund i den typen situasjoner, så vil jo hund få med seg veldig mye mer enn vi gjør. Mm. Da kan jo komme ganske tett på. Men det er sannsynligvis fortsatt ganske ufarlig, men du har for eksempel aldri opplevd akkurat det, har du det? Det har jeg. Du har det, ja. Ja. Men da jeg tror jeg heller ikke hun var klar om bjørn, da var det jeg som gikk på bjørn da. Ja. Jeg hadde hund rundt, og så gikk jeg på bjørn, og da var jeg nærme nok, så da sa han ifra. Ja. Da lå han der og bure da, som han brommer rett og slett under granen. Det var slikt helt på grensen ubehagelig, for da var jeg så tett på at jeg var ikke mer enn 15 meter i hvert fall. Og i den grad de kommer, så gjør de en skinneangrep. Ja. De ser ut som de kommer, og så vinkler de til like før. Og klart på 15 meter, da er det jo så nærme at det kan jo bli ubehagelig nærme, da, ikke sant? Og ja, og du skal være en kald fisk hvis du står der og tenker at ja, dette er sikkert bare et skinneangrep. Ja, ikke sant? Det gjør jo ikke det. Nei. Så jeg har jo sagt den hissenferd, men da jeg rygger da bare sakte der ifra, og så prater jeg til Bicke og hallo, skal vi gå nå? Skal vi finne på helt nærme? Ja, ja, ok, ok. Ja. Og da var jeg klar, altså. Da var jeg angrepsmodus, det må jeg innrømme. Ja. Da hadde du hadde nådd trådde over en terskel da, du kom jo så nærme at han lå i buret, da var den jo, han sa ifra da at den var der, eller så går du jo bare forbi, hadde du aldri merket at den var der heller, og det vil du kunne gjøre med en hund da, som blir interessert ikke sant, og så finner den, og hvis da hunden kommer til jegeren, det er stort sett de tilfellene det er skinneangrepet det, så er det for at hunden da oppsøker jegeren, ikke sant, finner tilbake til far da og da kan jo bjørnen komme etter selvfølgelig, og det som Espen sier, du må være ganske kald da, for det er jo han kommer jo nærme, jeg har jo sett YouTube-klipp folk står der, og så kommer Bjørn inn på 5-10 meter liksom, og så vinkler to og da skulle du ikke skutte på han nei, og amerikanere sier det når vi jakter svartbjørn, så er det slik der 50-60 meter cirka, du skal ikke skutte på noe nærmere høll enn det, for da rekker du som regel ikke å ferdig opp, han springer jo fortere enn det. Nå ødelegger han hele den jeg sa om at dette skal du ikke bekymre deg over. Ja, nå hører jeg at bekymringen kommer med en gang. Nei, men vi må huske at våre bjørner er jo veldig fredelige da, sammenlignet med svartbjørn for eksempel, som er ikke uvanlig at angriper faktisk, eller isbjørn da, som oppfatter det som mat. Våre bronbjørner er jo bare snille. Ja. Nå skulle jeg til å spørre om du skal gjøre deg stor og sånn hvis det skjer, men vi holder fast på det overordnet, Espen. Ja. Det er, du skal prise deg lykkelig hvis du ser et bjørn når du er i skogen. Stor naturopplevelse. Ja, det er vel for alle formål strengt tatt helt ufarlig, bortsett fra ekstremt sjeldne tilfeller. Mm. Men det er jo med alle ville dyr. Også ufarlig for hund. Ja. Ja. Så det er ikke noe problem egentlig med rypejakt i lieren å slippe bia si. Nei. Som det kanskje er større problem i finskogen, knøttet til ulv. Så det er to vitt forskjellige rovdyr. Ja, det er det. Helt enig. Da skal vi gå ned rett og slett for landing. Vi skal selvfølgelig ha en hot or not før vi feder helt ut. Men først en oppfordring til dere som hører på. Bidra gjerne med spørsmål og kommentarer. Vi er på Facebook og på Instagram, og selvfølgelig så har vi en e-postadresse, elektronisk post. Det er jaktogfiskepodden@statskog.no. Og frem til neste fredag, lokk gjerne enda flere inn i jakt- og fiskepoddens fristelser. Målet vårt, det er å spre inspirasjon og kunnskap til den norske befolkning, sånn at enda flere får ferten av opplevelser i norsk natur. Hot or not, vi har følgende rekkefølge. Jo Inge Bresjeberget, de skal svare først. Ja, ja, kapten. Og du skal holde fast på din strategi med at du ikke skal argumentere eller tenke så mye, du skal besvare. Ja. Så vi er over der nå. Det gjelder deg og Espen. Ja, ja. Og du må akseptere spørsmålet. Betingelse. Ja, det gjør jeg. Nei, men da folk, jeg føler at jeg må forklare veldig noe. Ja. Ok. Tungnem. Pianokonsert i A-moll. Edvard Grieg.
Hot or not? Hot. Hot? Yes. Matrettene nøttestek og vegisterkaker. Hot or not? Nei, not. Not. Det var not på begge to. Matretten lutefisk med bacon. Hot or not? Det hot. Det hot, ja. Skikkelig hot, ja. Faktisk. Fryktelig kan jeg nok igjen nå. Popstjerna, og nå ganske myndig selv også. Britney Spears, hot or not? Ja, jeg har litt sans for Britney, hot. Not. Oi, skjønner jeg, ja. Ja, ja. Kunne jeg få det forklaring, men jeg skal ikke ha det. Nei, det hit me baby one more time. Nei, det ikke meg også, det ikke min verden. Nei, det ikke min heller, men hun hadde litt trøblet. Hun hadde litt trøblet, det hadde litt vanskelig, jeg synes litt synd på, faktisk. Det derfor så er jeg hot. Den avdøde politikeren Kåre Kristiansens selvbiografi, stå på Kåre K. Hot, hot or not? Nei, den har jeg ikke det, så jeg må si not, beklager. Not. Og det er opptakten til siste spørsmål. Namsos-bandet, seks gale menns single fra 1999. Kåre K, hot or not? Ja, det må jo være hot, jeg kan ikke skjønne. Yes, yes! Åh, Espen, kom igjen, not. Ja, det var hot fra Espen også. Hot fra begge to i studio. Kjære lytter, takk for det, og hjertelig velkommen tilbake neste fredag.